Jeg heter Sondre Risholm Livrød. Jeg er psykolog, og dette er Webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Velkommen til episode 37 av Sinnsyn. Det er altså Webpsykologens podcast, og den handler om hva som foregår på innsiden. I denne episoden skal du nok en gang få være med til Universitetet i Agder, hvor jeg snakker om barns utvikling og relasjonen mellom foreldre og barn. Daniel Stern er blant dagens teoretikere, og jeg kommer til å reflektere rundt møtet mellom barna og omsorgspersonen, og ikke minst hvordan dette møtet er livsviktig for barnets psykologiske utvikling. Før vi tar turen til universitetet, vil jeg imidlertid snakke litt om meg selv og omsorg for barn. Som de fleste fedre prøver jeg å være en god pappa. Jeg har tre barn, og jeg gjør så godt jeg kan, men en overraskende utfordring er min smarttelefon. For tiden er jeg hjemme i pappapermisjon. Min yngste datter er nå 10 måneder gammel, og vi tilbringer dagene sammen ved å gå tur, spise litt, sove litt og ligge mye på gulvet hvor hun utforsker alt som er innenfor rekkevidde. Hun ser også mye på meg, og for hver dag som går er det stadig tydeligere at hun kommuniserer og at vi deler erfaringer. Hun kan le, og jeg ler med henne, og hun skjønner at hun er i min bevissthet. Jeg ser henne, og i det jeg ser henne, blir hennes opplevelser bekreftet og virkelige. Gradvis blir hun bevisst seg selv og hvem hun er via meg, og dette føler jeg som en ekstremt stor oppgave. Det er fint å være sammen med det lille mennesket, men jeg har også mange andre interesser som lokker. Blant annet har jeg en smarttelefon som alle andre mennesker i 2017. Nylig kom en studie som kan fortelle oss at et gjennomsnittsmenneske sjekker mobilen sin 150 ganger i døgnet. Jeg håper ikke at jeg er like trollbundet av telefonen, men jeg vet at blikket mitt ofte vandrer inn i skjermen. Min datter ler litt høyere, begynner å grynte for så å skrike «Se meg da!», sier hun på sin måte, uten språk, og jeg vet at jeg har forsømt henne. Med dårlig samvittighet vender jeg tilbake til aktivitetene på stuegulvet, men like etterpå fullfører jeg mailen på telefonen, og min datter stirrer på meg igjen. Jeg hater mobiltelefonen min. Den gjør meg i mange sammenhenger til et dårligere menneske og en dårligere omsorgsperson. Jeg hater mobiltelefonen. Jeg er også klar over at det finnes tusenvis av mennesker som står bak det som foregår på den lille iPhonen. Deres oppgave er å sørge for at jeg bruker mest mulig tid på skjermen og minst mulig tid med min datter. På sett og vis kjemper min datter med gigantiske konsern som Google og Facebook og min oppmerksomhet. I innledningen til dagens episode ønsker jeg først og fremst å forbanne min telefon, men også si noe om det som kalles oppmerksomhetsøkonomi. I dagens samfunn har vi altså gått over til noe som kalles for oppmerksomhetsøkonomi. Det handler om å legge beslag på vår oppmerksomhet lengst mulig. Tusenvis av mennesker er ansatt i Facebook, YouTube, Google og andre store aktører for å kartlegge våre tilbøyeligheter og lage algoritmer som genererer innhold vi ikke klarer å legge fra oss. Målet er at du skal bruke så mye tid som mulig på smarttelefonen din. Hjernen vår er blant annet utstyrt med et søkesystem som sørger for en slags målrettet aktivitet. Søkesystemet er på sett og vis en del av den emosjonelle motoren som sørger for at vi engasjerer oss i våre små og store livsprosjekter. Hjernen er full av systemer som samarbeider på finurlige måter, og tett på søkesystemet ligger det såkalte lystsystemet som koder for velbehag og tilfredsstillelse ved måloppnåelse. Søkesystemet driver oss mot et mål, og ved måloppnåelse aktiveres gjerne lystsystemet som sørger for opplevelsen av velbehag. Hjernen ser ut til å være mer gjerrig på mekanismer for velbehag og lyst, noe som betyr at de fleste opplever veien mot målet som mer tilfredsstillende enn selve måloppnåelsen. Det er for eksempel slik at dyr heller vil lete eller jakte etter sin egen mat fremfor å bli servert. Forskning på finansfolk viser at de opplever mer velbehag ved muligheten for økonomisk vinning enn ved selve innkasseringen. Jag Panksepp er en kjent nevroforsker som mener at ønsket om å jakte ikke bare eksisterer for å tilfredsstille fysiske behov, men at vi også begeistres av abstrakte og uhåndgripelige belønninger på samme måte. På nett er det jakten på informasjon og nye oppdateringer fra sosiale medier som har en tendens til å fange folk foran skjermen. En hund som får en godbit vil logre med halen i håp om å få mer. Søkesystemet aktiveres og dopamin skilles ut som en slags kjemisk bakteppe. På samme måte kan det tenkes at mennesker aktiveres når de blir presentert for bruddstykker av informasjon. Facebook, Twitter, Snapchat og andre sosiale medier bombarderer oss daglig med mer eller mindre uvesentlig informasjon.
Internett blir på sett og vis det moderne menneskets nye jaktmarker. Her jakter vi på mening, forståelse, samhandling og andre aktiviteter som kan gi livet en slags fylde. Problemet er at våre jaktmarker er så proppfulle av informasjon at søkesystemet på sett og vis løper løpsk. Overfloden av informasjon fanger vår oppmerksomhet og trekker oss gjennom World Wide Web i en slags fråtsende forvirring. Vi blir sittende foran skjermen og logre mens vi venter på nye oppdateringer på Facebook. I kjølvannet av dette kan man kanskje skimte flere potensielle problemer. Vi bruker stadig mer tid på nett, og vi konsumerer uhorvelige mengder informasjon. Vår adferd på nett kan muligens beskrives som mer eller mindre bulimisk. Gradvis utvikler vi en form for informasjonsbulimi, hvor vi sluker informasjon uten ettertanke eller følelser. Deretter spyr vi det ut i en annen publiseringskanal uten dybde eller innsikt. Noen mener at vi forholder oss til informasjon på en måte som skader vår leseevne. Vi blir dekodere av informasjon, og vår oppmerksomhet stykkes opp i stadig kortere intervaller. Jeg veksler fra min datter til smarttelefonen, fra mail til Facebook over på Google Foto mens jeg svarer på en mail fra jobb. I så henseende kan man forestille seg at dette er noe som både underbygger en form for hyperaktivitet og skader vår evne til konsentrasjon og oppmerksomhet. I tillegg kan man forestille seg at en informasjonsdekoder som lider av informasjonsbulimi mister både dybde og følelse i sitt forhold til informasjon som konsumeres. Evnen til å sette seg inn i et stoff på en mer inngående måte, se sammenhenger, reflektere og trene opp en form for dybdeanalyse kan se ut til å forsvinne i informasjonssamfunnets overflod. I verste fall blir vi dummere og mer overfladiske på denne måten. I dette kaoset kan narsissistiske presidenter med enorme markeringsbehov si hva de vil og bli hørt av alle, uten at det som blir sagt filtreres gjennom et kritisk filter. Er det sensasjonelt nok, blir det delt flest ganger og flest mulig mennesker får dyttet inn løgn, fordommer og faenskap i hodet sitt omtrent 150 ganger om dagen bare via smarttelefonen. Det gjør noe med hodet vårt, og det gjør noe med samfunnet vårt. Bak denne fordummende atferden vi har på nettbrett og smarttelefoner, ligger det krefter som vil manipulere oss og stjele vår tid. Tidstyvene sørger for å aktivere områder i hjernen som motiverer oss til å fortsette å klikke. Kanskje burde vi ha gått til sengs, lekt med barna, gjort jobben vår eller lest en bok, men mediene blir bare bedre og bedre på å fengsle oss til skjermen. I pappaperm kjemper jeg imot så godt jeg kan. Det er min datter som skal ha min oppmerksomhet. Hun er avhengig av min oppmerksomhet. Hun skal speile seg i meg for å finne seg selv. Hvis jeg er utilgjengelig, kalles det for omsorgssvikt. Jeg hater mobiltelefonen min. Dersom jeg ikke vil bli manipulert, kan jeg legge fra meg telefonen, lukke laptopen og legge meg ned på gulvet ved siden av min datter. Jeg vet det så godt, men tar ikke alltid konsekvensene av min innsikt. Nå skal jeg gjøre det. Faen ta Google, Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat og Donald Trump. Hilsen min datter på 10 måneder, og hilsen mine 2 barn på 5 og 8 år. Det var siste melding fra mine barn, og nå går turen til Universitetet i Agder. Her blir det snakk om Daniel Stern, utvikling av språk, speiling, samhandling med de minste barna, og ikke minst smarttelefonens forbannelser på barneomsorg. Daniel Stern, han sier om sin egen forskning at den er empirisk, utviklingspsykologisk og psykoanalytisk, og han er den første som gjør tilnærmingen mellom det kliniske barnet og det observerte barnet. Det er litt den som vi snakket om forrige gang, altså at nå begynner utviklingspsykologien ikke lenger bare å være teoretisk, men også finne et visst empirisk belegg. Så når man snakker om det kliniske barnet og det observerte barnet, så er det altså det kliniske barnet er det barnet vi har en teori om hva som foregår, det psykoanalytiske, altså en teori om hva som skjer inne i barnet, mens det observerte barnet, det er det vi faktisk kan se og det vi kan forske på. Og her har man blant annet ved bruk av videokamera og så videre kunnet se veldig mye mer enn det man kunne før. Så han er opptatt, altså Daniel Stern er opptatt av indre og ytre reaksjoner hos barnet, og han ser på samspillet barnet bringer inn i kontakten.
Så den forskningen her kan fortelle oss veldig mye mer, og det står mye om det I pensum, altså fortelle oss mye mer om hva egentlig barnet kapable til på ulike nivåer. Når kjenner de igjen moren sin, for eksempel? De sier etter 3 dager. Hvordan finner man ut det? Man kan legge en klut med morsmelk på hver side av barnet, og så se om barnet snur seg til den siden som mammalukt, eller den som en fremmed person. Og da ser man at barnet kjenner igjen allerede fra et veldig tidlig tidspunkt, altså lukt av mor. Så de har masse sånne eksperimenter de gjør for å finne ut av mer av hvordan klarer barnet egentlig å diskriminere denne verden som det har kommet inn I. Og så snakker han om utviklingslinjer, altså ikke faser eller avgrensede trinn. Og det litt annerledes, for veldig mange av teoriene her har fortalt oss at vi går gjennom det ene fasen eller det ene trinnet etter det andre, som en sånn trappetrinnsmodell, og så skjer det mer eller mindre drit på hvert trinn, noe som vi tar med oss inn i voksenlivet. Så det en sånn linjær utvikling her gjennom forskjellige faser. Det har en viss berettigelse det, og det kan være greit å tenke sånn, men det å tenke utviklingslinjer kan også kanskje være en fruktbar måte å se mennesker på. Og det også en av de måtene som jeg selv har syntes, vet ikke om dette relaterer seg nok ikke til Daniel Stern, men det å snakke om utviklingslinjer, det åpnet for å se på mennesket på litt andre måter når det gjelder dette med intelligens, for eksempel. Jeg tror det var Claire Grace som begynte å operere med disse, snakke om at det å måle mennesker utifra hvordan de skårer på en VICE-test, altså det som vi kaller en IQ-test da, på folkemunnet, altså en VICE-test som skal score sånn kognitiv kapasitet, og så tenke at denne IQ-en sånn, litt sånn fastlåst størrelse, så mente Claire Grace at den måler bare en bitteliten brøk til av det som det vil si å være menneske, og vi har tillagt den veldig mye verdi, men den er så snever, den måler bare en bitteliten del av mennesket. Så han sier at mennesket er på en måte, han setter opp en slags psykograf for mennesker hvor vi har mange forskjellige utviklingslinjer, hvor vi kan være mer eller mindre godt utviklet på mange forskjellige områder. Så det betyr at vi kan ha en sosial intelligens, vi kan ha en moralsk intelligens, vi kan ha en kinestetisk, motorisk intelligens, vi kan ha en emosjonell intelligens, vi kan ha en kognitiv intelligens. Så at jeg tror han identifiserte ca. 25 forskjellige intelligenser, hvor mennesker var mer eller mindre høyt på forskjellige områder, så da var det ikke lenger spørsmål om hvor smart du, men hvordan du smart, spørsmålet da. Så det blir litt mindre stigmatiserende, sånn, hvor smart du på denne testen som måler vår menneskelig intelligens, som også på hvilket område du smart, for alle mennesker hadde da forskjellige styrker på forskjellige områder, og da kan man se for seg at kanskje Hitler var veldig intelligent, men han hadde en veldig lav moralsk intelligens, kanskje, eller kanskje en veldig lav emosjonell intelligens. Da får du jo sånne onde genier, for eksempel, som tegneseriene er fulle av. Kan man se for seg at vi har en amerikansk president som har den profilen, men jeg tror ikke han intelligent heller. Jeg tror han skårer forholdsvis lavt på veldig mange parametre der. Så det en litt annen måte å tenke på, at barnet utvikler forskjellige sider av seg selv i forskjellige omfang og forskjellige stadier kanskje, men også at det litt avhengig av hvordan de stimuleres, hvordan de utvikler de forskjellige områdene, utviklingslinjene. Og jeg vet ikke om dette tilfellet, men våre nærmeste omgangsvenner, der jeg og kona mi psykologer, vi opptatt av språk sannsynligvis, ja, vi snakker mye, jeg snakker mye. Det var en som sa her om jeg kunne snakke litt langsommere, for det gikk litt fort. Jeg tror ikke akkurat jeg har tatt hensyn til det i dag,
jeg snakker forholdsvis raskt, ikke sant? Og mye, og vi opptatt av språk, tror jeg. Jeg tror ikke vi bevisst opptatt av språk overfor barna våre, men jeg tror at det det som... så, mens venner våre som fysioterapeuter, de har kanskje mer sans, dette med kropp og utvikling der, sånn. Så barna deres snakker kanskje ikke så mye som barna våre, men de sykler 2 år før våre barn. Og de kan svømme 2 år før våre barn. Så jeg vet ikke om kanskje foreldrens fokus også med på å fokusere på noen utviklingslinjer, og så kommer de etter de andre, da, men at det er en måte å tenke på. Så hvis vi skal huske noe fra Daniel Stern, så det de forskjellige utviklingene som skjer i sånne, det han kaller kvalitative sprang. Han snakker om et gryne selv, så her snakker han litt sånn fasespesifikt igjen. Han snakker om et gryne selv, et kjerneselv, et subjektivt selv, et verbalt selv og et narrativt selv. Det første selv, altså 0-8 uker, synes jeg kanskje det vanskelig, det gryne selve. Der det snakket om amodal persepsjon, som handler om å sammenholde eller synkronisere ulike sanseinntrykk. Han snakker om noe som heter vitalitetsfølelse, som ikke en sånn følelse som sinne eller sorg eller sånne kategoriske følelser, men det rett og slett bare en slags, nesten en slags volum på følelsene, hvor mye følelse det en slags vitalitetsfølelse, tonen på følelsene, det det som. Jeg vet ikke helt hva slags relevans, hvordan man skal putte det inn i en mer sånn praktisk kontekst, men jeg... Det en del av pensum om Daniel Stern. Da. Så omsorgspersonen har følelser som overføres i omsorgssituasjonen. Matchen mellom de som samspiller bestemmer hvorledes formen får. Så det allerede her, altså, barnet kjenner igjen foreldrene, og ganske tidlig så begynner de å kjenne igjen far også. Og han snakker om samspillet fra 0-8 uker. Og dette samspillet har vi vært inne på tidligere i alle de andre teoriene, men det altså dette med å, som jeg snakket om, speile barna, altså barnet finner seg selv i foreldrenes ansikt, så vi spiller på en måte på lag med barna gjennom å speile de og se de, og de små barna ser du at de veldig opptatt av ansikt, men så klarer de ikke så lenge av gangen, så kikker de på deg en stund, smiler, du smiler, ler litt, men så tar de ansiktet vekk litt, som om de skal ha en liten pause, og så de tilbake igjen. Etter hvert som de blir eldre, så trenger de mer og mer av denne kontakten i ansiktet, og når de da ikke får den, så skjer det noe i barnets ansikt, det sånn, se meg, jeg her, fortell meg hvem jeg vær i samspillet, gi meg en følelse av å være i ett med deg, gi meg en forståelse at jeg inni ditt hode, vi i fellesskap. Og det det sosiale barnet, den sosiale mellommenneskelige intelligensen, kan man si, den utvikles da i samspillet med foreldrene, og det jo der, når vi da hele tiden ser på telefonen i stedet for å møte barnets blikk, at flere undersøkelser sier at det å ha foreldre på Facebook det samme som å ha deprimerte foreldre som ikke da har kapasitet til å møte barnet i dette samspillet. Så der stod det på slutten at hvordan samspillet vårt med de minste barna, det med på å forme hjernen til barna, og da spesielt prefrontal cortex. Og en del andre teorier vil si at det verste et barn kan oppleve eller det man kaller et ubekreftet selv. Altså et selv som ikke blir sett eksisterer nærmest ikke. Du må se meg på en eller annen måte for at jeg skal vite hvem jeg og for at jeg skal kunne kode noe av det som foregår inni meg. Hvis du aldri blir sett, så vil du heller ikke ha noen fornemmelse for deg selv. Vi kan ha noen sense of self, som et av disse stadiene til Stern. Kjernecelle, altså det første, eller nå kommer kjernecelle være det andre, altså 2-3 måneders alder. Kjerneselvet beskrives som et fysisk selv, hvor mening og sammenheng knyttes til kroppslig adferd og erfaring. Cellagens opplever å ha effekt og kunne påvirke omgivelsene. Cellregulerende annen, opplevelse og internalisering av at følelsesmessig regulering knyttet til samspillet med en annen.
Og det sånn, når man har bitte små barn, så, så, så kjenner man det at det vår oppgave I mangel av barnets egen reguleringsevne, så, så må vi hjelpe barn å regulere og regulere seg. Det helt tydelig at de etter hvert begynner å få bedre motorikk, så de kan ta ting, sette I gang ting, snurre på noe som snurrer, og få en følelse at det de som gjør den, en følelse av å være en agent I livet som påvirker omgivelsene. Og så har de også indre representasjoner, hukommelsessystemer eller mentale skjemaer konstruert fra faktiske samspillsepisoder. Og det vel også langsomt være en sånn du ser at barnet tipper, jeg vet ikke om det rundt 3-4 måneder hvor, hvor barnet begynner å diskriminere mellom de de kjenner og de de ikke kjenner. Så nå har jeg en liten baby, så jeg synes det var forholdsvis tidligere enn jeg egentlig husket at, at hun kunne kjenne igjen familiemedlemmer. Hun kjenner de godt og smiler når vi til stede, mens når det kommer fremmede eller venner inn I, inn I huset, så, så, så ser man at det en skepsis mot dem. Og da den der social referring som snakket om tidligere, hvor, hvor det helt tydelig at hun kikker opp på, på meg eller kona mi for å sjekke om den som har kommet inn greit at det I stua vår. Og da vil hun se etter våre ansikter, kodesituasjonen den trygg, den ikke trygg. Og spesielt menn med skjegg det som synes det mest skremmende. Jeg vet ikke om jeg redd for terrorisme eller hva det for noe. Men det ganske kjent at det ja. Så kommer det subjektive selve, noe som Daniel Stern snakker om. Siste halvdel av første leveår, barnet opplever at den andre reagerer på barnets indre verden. Og det den der intersubjektive kommunikasjonen. Og det min datter 6, snart 7 måneder, så det akkurat der hun hvor, hun, hvor det helt tydelig at vi nesten kan, vi kan le sammen, vi kan le av ting, og vi kan se at det noe snurrer, og så ser man at det var morsomt at den snurrer. Vi har en felles opplevelse av noe. Det på en måte en felles intensjon her om noe, så vi sammen om det. Det en slags intersubjektiv kommunikasjon. Ja. Og da kommer det en sosial referering, at det som du så på barn på videoen, så peker, ikke sant? Så peker vi, ja, vi ser det samme, den, og så kan vi dytte på den, og så beveger den seg, og så ja, vi ser det begge to. Og så etter hvert så kommer det verbale selve. Og det verbale selve, det jo noe ekstremt på en måte med livet, kan man si. Altså når man plutselig får et språk og kunne håndtere symboler. Da kan man dele erfaring på en helt annen måte. Språket både binder og åpner verden, kan man si. Altså språket kan bli fattig og ikke formidle det førspråklige selvdomene på en tilstrekkelig måte. Noe som kan føre til splittelse og fremmedgjøring også. Språket kan få status som alt som sant og virkelig. Så språket finurlig, og hvis det noe som typisk menneskelig på en måte, så det kanskje språket. Når hjerneforskere skriver bøker om menneskets bevissthet, så ofte språket et slags omdreningspunkt. Og på coveret så det bildet av en gud som bare har denne hånda som peker ned på menneskets prefrontale cortex. Så finns det en sjel, så ligger den I prefrontal cortex, ville de... mange av de bøkene sier, men det et eller annet med språk her, når språket på en måte åpner verden på en helt ny måte, I stedet for at jeg bare lammes av angst, så klarer jeg å kanskje løfte følelsen opp til, jeg kan gi den et språk, en forståelse, en innsikt, et navn. Jeg gir følelsen et navn, og da løfter jeg den fra kropp og ubehag til på en måte innsikt. Det var det jeg snakket om I forhold til hvordan terapi fungerer. Så språket ekstremt kraftfullt. Det kan åpne verden og løfte det opp på en helt ny måte. Språket gjør oss også mulighet til å håndtere symboler. Vi kan forestille oss ting som ikke umiddelbart til stede og så videre.
Men så kan språket også bli fattig når vi har opplevelser som ikke lar seg fange i språket. Og det der man kanskje tenker at en schizofren eventuelt kan befinne seg i en førspråklig opplevelsesverden, hvor det det kroppslige selve som fortsatt det mest fremtredende. Og når man skal prøve å gi disse opplevelsene et språk, så blir det et språk som andre mennesker ikke vil forstå eller kjenne seg igjen i. Hvis du har jobbet på psykiatrisk avdeling, på de avdelingene hvor du har mange schizofrene, så har jeg ofte stått ute. Jeg husker en som jeg alltid stod ute og røyka med, og så sa jeg, nå må vi inn hos noen middag. Så står vi der, og så går jeg inn, og så blir han stående, og så sier jeg, du, det middag, det varmt, vi stikker inn og spiser. Og så sier han, nei, men jeg så høy at jeg kommer ikke inn den døra. Så tenkte jeg, faen, har du vokst mens vi sto her ute? Du da bare en type 1,75, litt lavere enn meg. Så du kommer selvfølgelig inn denne døra. Og det er selvfølgelig, men hva er det? Det er der denne opplevelsen av å være stor og ta mye plass. Jeg vet ikke hva det dreier seg om, men ofte så snakker de og sier ting som åpenbart ikke, språket fanger ikke opplevelsen, og det ser han meg som et spørsmålstegn, ikke sant? Og da blir man veldig fremmed. Man fremmed overfor seg selv, men man blir også fremmed overfor verden. Det føles som å miste seg selv. De klarer ikke å formidle opplevelsen sånn at de får en slags møtes på en sånn fellesmenneskelig plattform. Jeg skjønner ikke hvordan det er å være for høy til å komme inn en dør. Og dermed så mister han meg. Og det er kanskje derfor vi har at det er vanskelig å behandle de alvorligste sinnslidelsene, fordi vi ikke alltid har en sånn fellesmenneskelig plattform å stå på. Jeg vet litt hvordan det er å være deprimert eller angst og så videre, det kjenner jeg til, men jeg vet ikke hvordan det er å være så høy at jeg ikke kommer ut døra her, eller hvordan det er å være overvåket av Pentagon, fordi de har en implantat i hodet mitt og den typen ting. Ja, det er med språk som ikke stemmer til de indre opplevelsene. Det kan fort være sammen med demente og andre med språkvansker. For eksempel etter slaget noe som har rammet av språksenter. Det er ikke fått formidlet ideene sine. Ja. Ekstremt frustrerende og vanskelig posisjon å være i. Og så er det også kanskje en del aspekter ved det å være menneske som ikke lar seg så lett formidle i språket, og det er kanskje der vi har kunst og sånn, som skal på en måte gripe det som ikke vi kan, lar seg gripe i språket. Et bilde kan formidle noe som vi ikke klarer å formulere språklig. Der jeg jobber så har vi jo bildeterapi som på en måte sikter litt på akkurat dette, at noen har ikke så lett for å uttrykke seg språklig, men kan være flinkere på en mer visuell fremstilling av dette, så da vil det å male noe, og gjerne etterpå prøve å gi det et språk, men kanskje ikke alene, men høre hva gruppa syns om det de har malt, og da er det noen som sier kanskje at det bildet der gjør meg trist, eller det bildet blir jeg redd av, jeg føler en frykt ved det, og da kan det være at det uten at de på en måte har lagt det inn i det bildet, at det er en følelse som klinger i de som de ikke helt har fått tak på eller språk på. Så via det visuelle så kan vi ofte klare oss å løfte det ut fra symptom til innsikt, men på en mer kunstnerisk måte, kan man si, eller det å uttrykke seg på en annen måte enn bare språket. Man kan tenke litt at geniet fungerer på den måten også, at Albert Einstein, altså grunnen til at han ikke blir sett på som psykotisk og kling gæren, er at han klarte å formidle det han forsto eller klarte å forstå, som ligger i utkanten av vår fatteevne, og ta det inn i lyset ved å gi det et språk, gi det en forståelse så vi kan akseptere det. Så kan du se for deg folk som går helt ut der og ikke klarer å formidle det tilbake. Jeg har møtt mange som har brukt forskjellige psykedeliske midler og opplevd at de har en innsikt som er så stor og gjennomgripende, men de har bare ikke noe språk for den, så det den er kun en privat ting de har, og det tror jeg kanskje det kan være noe i, altså det er noe. Men så lenge de ikke klarer å formidle ditt språk og bli møtt på det og gjøre det til noen fellesmennesker, så blir man litt fremmed og utenfor, eventuelt lagt inn på lukka avdeling uten at det nødvendigvis ja. Det narrative selve
Det handler om at man kan rekonstruere personlig erfaring i en selvbiografisk fortelling, historien om meg, altså vi begynner i 3 års alder. Se og fortolke sammenhenger i menneskets handlinger. Og det jo denne, som jeg har sagt, denne følelsen av å ha en fortid, en nåtid og en fremtid, og dette er meg. Jeg er sånn nå fordi jeg var sånn da, og jeg kommer til å få til det fordi at det jeg sier er erfaring, det er å ha en følelse av sammenheng i livet. Hvis vi har masse vonde erfaringer hvor psyken vår rett og slett har måttet koble verden ut, så hender det at vi får hull i historien vår. Det kalles jo traumer, en posttraumatisk stresslidelse type traumer skaper ofte hull i denne følelsen av sammenheng og kan risikerer at disse hullene er noe som plutselig dukker opp som minnebilder vi ikke klarer å plassere. Plutselig så blir vi overveldet av et eller annet bilde som bare dukker opp og så skremmer livet av oss, som ikke klarer å sette inn i en sammenhengende forståelse av meg. Det er brudd i det narrative selve, og det gjentar seg gang på gang på gang. Og da kan jo en måte å forstå terapi på, kan jo være å gjenfortelle historien om livet og tette hulla, på en måte finne ut, lage en sammenhengende historie om dette er meg fra der til nå. Og det finnes aldri noen sannhet om folks fortid, men det finnes hele tiden fortolkninger av det. Når jeg selv har gått i terapi mange ganger, så har jeg fortalt historien om mitt liv, og så har jeg registrert at jeg forteller den litt annerledes hver gang. Og det kan hende det er fordi at jeg husker den forskjellig. Jeg husker den utifra helt andre forutsetninger nå for å huske det. Ikke det at jeg husker det bedre, men jeg er kanskje tryggere på meg selv, så jeg tolker det på en litt annen måte, sånn at fortellingen om mitt liv endrer seg. Og psykoterapien slutter der vi har fortalt en historie om livet vårt, som er så sammenhengende og som kan fungere som en plattform vi kan leve godt videre på. Hvis vi forteller en historie om livet vårt hvor vi er et offer, og vi fortsatt er et offer, og vi kan ikke leve videre fordi at verden er så vanskelig, og jeg er så liten og hjelpesløs, så må vi gå en ny runde, fortelle en ny historie som kan skape et bedre utgangspunkt, et sammenhengende forståelse av hvem vi er som mennesker. Takk for at du hørte på Webpsykologens podcast. Dersom du liker denne podcasten, hadde jeg blitt veldig glad om du tok deg tid til å anbefale den på iTunes. Målet for Webpsykologen å spre kunnskap om psykisk helse til så mange som mulig, og god tilbakemelding på iTunes veldig verdifullt. Håper vi høres igjen i neste episode.